Ok, velkommen, velkommen. Hei. Hei, Hei. Hallo. Kan dere da si hvem dere og litt grann om hva filmen handler om? Ja, jeg heter Christopher Pahle og regissør på Vi burde vært på film. Og nå skal manusforfatteren fortelle hva filmen handler om. Ja, manusforfatter og skuespiller. Og hva heter du? Tarjei Sandvik Moe heter jeg faktisk. Filmen handler om 26 år gamle Latifa som våkner opp med 18 år gamle Alvin i sengen sin. Så det dem I 20 minutter som forholder seg til hverandre. Ja, godt oppsummert. Og du har jobbet en del I TV før, men dette din første kortfilm. Ja, sånn siden jeg studerte, ja. Siden studietiden. Ja. Hvordan var det? Det var veldig gøy og veldig lærerikt, og egentlig, for jeg jo også da egentlig manusfatter mest, så var det veldig interessant å være på den siden av bordet, og kunne forholde seg, man forholder seg jo til filmen og til manus og til alt på en helt annen måte. Og ikke minst veldig interessant å jobbe da med meg. Jeg pleier jo da, vi jobbet jo ganske tett med manus etter at altså Tarjei kom til meg med første utkastet, og så jobbet vi tett med manus etter det, så veldig interessant å være I den på den siden av bordet når man jobber med manus da. Og dette basert på en sånn da nummer 4 musikkvideo fordi det du var så med I en sånn musikkvideo som var del av det. Ja, dette her faktisk egentlig mye før det. Ah, ja. Jeg har likt nummer 4 lenge så jeg første utkastet heter Fire et band til liksom, det et band. Ja. Og de har en sang som heter Vi burde vært på film som også rulletekstsangen vår. Og en replikk som sies også I filmen. Så men senere så har jeg spilt musikkvideoer for dem da, for jeg har sagt at det hadde vært en drøm å være med men det egentlig ingen sammenheng mellom de to tingene, bare den åpenbare sammenhengen at jeg digger det bandet da. Ja, men det gøy og så tenker jeg jo liksom at historien den har på en måte ganske mange lag, det ganske mange det liksom, det blir ny informasjon blir skrellet frem etter hvert som filmen og praten mellom de to går da. Hvordan jobbet du med eller har den historien på en måte har manuset vært det samme eller har det skjedd noe med manuset etter hvert som dere jobbet sammen siden dere jobbet så tett sammen? Altså utgangspunktet det samme at jeg bare ville skape en så enkel og billig film som mulig med to karakterer og så det jo litt utifra liksom to forskjellige sider I meg selv at man på en måte nøktern og praktisk på en side men så man en romantiker på den andre siden da, så ble det på en måte en karakter som var romantikeren som jeg valgte å kalle Alvin, og så den mer sånn praktisk orienterte som var Latifa, og så lar du på en måte hodet ditt spille pingpong helt du bare lar det skje da så det jo på en måte første utkastet og så jobbet vi litt dramaturgisk utifra det kanskje. Ja, og mye som når skal vi slippe bombene våre? Mm. Det var mye frem og tilbake, ikke minst sånn, hva skal vi la publikum eller seerne vite noe før rollefigurene får vite det og så videre. Og vi hadde telefonsamtale som vi var I tvil om skulle være på norsk eller ikke, om vi skulle teksten eller ikke, for der kommer det også da informasjon, fordi da Latifa jo ikke... Man må liksom velge noen ganger om man skal offre Latifas historie for Alvin sin, eller offre Alvin sin for Latifas, så da valgte vi å tekste den, så da du med på at Latifa forholder seg til en person som heter Mikkel. Da. Det følte vi var det riktige valget til slutt. Ja, og da vet vi seerne plutselig noe som han ikke vet, og så blir det spenning, ikke sant? Ja. Hitchcock-trikset. Men tenkte du, var du deg selv alltid tiltenkt å spille den rollen, eller var det... Det har jeg sendt meg til Kristoffer... Ja, du ville gjøre det så billig som mulig, hatt opp sin sak. Ja, det jo praktisk. Det har ikke vært et innbringende prosjekt for min del, det her. Heller minus, vil jeg si. Men... Jeg vet, på lørdag, kanskje du vinner noen big bucks... Ja, det får vi håpe. Jeg veldig ydmyk på det, så han var veldig da det ble avklart. Jeg sendte mail, og så sa jeg sånn, du, hvis du vil ha meg til å spille en rolle, så gjør jeg det. Men vi kan få en annen. Henrik Holm kunne ikke, så da ble det tar jeg til det.
Men jeg lurer også på måte, hvor mye rom for det var for improvisasjon, eller hva det på måte, en mer sånn manustro film? Det en ganske manustro film, men vi fant ut ting da vi øvde sammen med WAD. Så for vi har på en måte øvd inn dette her som et teaterstykke med tanke på at det en tagning, så da fant vi ut ja, det en tagning, ja. Ja, hele, ja det mange som ikke har lagt merke til det når de ser filmen at det en tagning, og det tror jeg vi skal ta som et kompliment at det ikke som et sånn wow-triks det bare sånn filmen så, men det bare en tagning, så vi spiller det som et teaterstykke, da. Og det jo gøy. Så vi, og vi hadde jo ganske mange runder hvor vi da først blokket ut hele handlingen bare med skuespillerne og hadde fotografen med som observerte, og så hadde vi med kamera og gjorde hele den dansen her for å finne det riktige utsnittet her. Og da, det skjedde jo veldig mye med manus underveis da. Ja. Da finner vi, å ja, men det her blir for langt, eller dette sitter ikke, og dette bør egentlig... skjepene, og det har vært ordentlig fint hvis de kunne være litt fra hverandre akkurat der, så da legger man, eller justerer man og kutter og sånn, så improvisasjonen skjedde der da. Ja. Men ikke så mye, altså vi var jo så avhengige av at alle visste akkurat hvor de skulle. Det mye krus som går på sokklesen rundt der, så vi kunne ikke improvisere for mye. Fordi det også et av de siste, jeg kommer til å spoile alle de filmene her vi skal snakke om i dag, by the way, så lurt å se de på foran. Altså på slutten så det jo, ikke sant, man går fra stua også ut i gata, sant? For meg som bare filmteoretiker og ikke drømmer med praktisk film, var det liksom en kran, en dolly, eller hvordan, hva var liksom? Det er fake. Det fake? Ja. Det går, altså, det er en kran som står utenfor, og vi ikke slengt kamera ut av vinduet. Det to forskjellige steder ja. I Oslo, til og med. Det en spesialeffekt hvor de har... Si sant? Det merget hele magien. Dette er samtalen hvor vi... Kutte, det ikke direkte, ja, sant, dette her, det? Nei, men vi fikk lekt oss litt med kran på slutten der også. Ja. Mm. Men det da fotograf Katarina Vandrup som går rundt i rommet, i leiligheten. Alt foregår jo inne i det rommet egentlig. Et litt sånn kammerspill, novellefilm der. Og så, helt på slutten, så beveger hun seg mot vinduet, og så fortsetter kameraet ut vinduet, og da det på kran. Mm. Og det ganske vanskelig å se akkurat hvor den skjøten er. Mm. Det filmtriks. Nå er vi på 7 minutter, så nå må jeg dessverre avslutte. Men tusen takk for at dere kom, og takk for en fin film.